alle som ser. Skal vi se, vi blir 5. 5, ja. Magnus drikker jo også kaffen da, så på form. Det blir vel ikke noe likør på henne? Nei. Å nei. Søtt. Ja, det kan jeg. Det er Frank vil i hvert fall ha, og Magnus er ikke gammel nok. Bettina vil ha. Og jeg. Ja. Yeah. Magnus? Hei! Ja, takk, takk. Ja, så sier du det. Fotballkamp, ja. Nei, men det klart. Sånn det bare, vet du. Av og til. Ja, men du, mamma og pappa da? Ja, de kommer. Ja, men det var fint. Da blir vi 4 blir vi da. Tante, ja, de, vi, oss tre, oss og tante. Ja, men det bra. Så hyggelig, ja, men. Magnus, takk for at du ringte, og ordentlig god kamp. Og så må du bare ringe igjen. Jeg her, jeg vet du. Ja. Ha det godt. Hei. Det vet jeg ikke. Hun har 8. Wow! Mamma, hva går det gjennom her? Du, jeg må bare ta den telefonen. Vær skyld. Hei, Frank. Ja, du hos frisøren. Sier du det? Ja, for Magnus sa at... Ok. Nei, det faktisk i dag. Neste tirsdag. Nei, det i dag. Men du, Julie da? Ok. Nei, men da blir det i hvert fall Bettina og meg da. Ja, men det fint. Du bare ringer da hvis det noe. Jeg. Ok? Ha det godt. Vi snakkes. Hei. Det var sønnen min om... Han trodde det var neste tirsdag. Unnskyld? Neste tirsdag, trodde han, sønnen min. Det tirsdag i dag. Du har time i dag. Ja, det det.
Hei, Bettina, står du utenfor? Jeg hørte du ringte, og så løp jeg til... Hva sa du nå? Neida, nei. Du trenger ikke det, vet du. Og Frank ringte. Han trodde jo dette var neste tirsdag. Undelige greier. Også, og Magnus, han har fotballkamp, så han kommer ikke. Og... Men du, ja, nei, jeg forstår det. Men du, da vet jeg bare å ringe. Jeg er jo her, jeg. Så hvis det noe jeg kan... Ja. Ja, men da må du ha det godt, venn. Og så snakkes vi. Hils da. Hei. Du, jeg lurte på om kanskje du og barna dine ville, hvis ikke det for sent, så jeg har noen kaker her. Jeg bor i etasjen under. Åja, det får nesten bli en annen dag. Ja, en annen dag. I morgen er jo også en annen dag. Du bare sier fra hvis det er mer. Du kan få bare begynne å spare penger da. Nei, nå holder jeg deg. Da blir det rett i seng. I feel good. I feel good. I'm the baddest.
Venter du på noen? Nei, jeg bare slo av lyden. Det litt deilig å være fri om. Slipp å prate sånn av og til. Skjønner. Men det ganske fint å sitte her og se på menneskene rundt her også. Mye flotte folk. Og de er opptatt med sine ting, og ingenting av det dreier seg om meg. Ja, det kan være fint, det. Jeg sitter I grunnen her og ganske usynlig. Du vet du hva? Jeg skulle egentlig vært I bursdagsselskap I dag. Så orket jeg ikke. Så jeg tenkte, skål! Det ganske rart at ikke folk kan respektere at man ikke tilgjengelig 24 timer I døgnet. Jeg må si, jeg savner faktisk den tiden hvor jeg hadde fast telefon. Hvis folk ringte deg, så ble de ikke sure for dem de ikke svarte på noen dager. Og så var det jo sånn at hvis man gjorde en avtale, så holdt man den. Og så kom mobilen. Og så ble det sånn at man gjør avtaler, og så på vei til avtalen, så får man plutselig en melding om at «Åh, jeg dessverre en time forsinket». Ja, ikke sant? Jeg sier ikke at det var bedre før. Det ikke noe galt med mobilen. Det bare det at... Det er jo ganske utrolig, da. Hva en sånn bitteliten duppe ditt inneholder. Det som å gå med hele verden I lomma. Du ikke så pratsom, du. Jeg? Men jeg til... Jeg fikk inntrykk at du ville sitte og være usynlig. Jeg bare liker ikke tanken på at jeg skal være en av de som bare plapper I vei hele tiden. Å, nei. Du får ha meg unnskyldt. Å, nei, det trenger du ikke å bekymre deg for. Før I tida, vet du, så var det sånn at man tok med seg alle bekymringer hjemmefra, og så gikk man ned på puben, og så lessa man det utover barpersonalet. Og det, ganske glad for at det ikke sånn lenger, altså. Unnskyld? Kunne jeg fått en øl til, eller? Nei, beklager, jeg stengt serveringen, så... Ja, da går vi. Du må jo ha hørt ganske mange morsomme historier. Hva det aller morsomste historien du har fått servert? Hvilken av dem? Det var en fyr innom I forrige uke da, som mente at det livet et sukkertøy. Et sukkertøy? Så søtt. Ja, for han sa det at... Ja. Livet som et sukkertøy, fordi jo mer man suger på det og nyter den gode smaken, og så blir det mindre og mindre, og plutselig så det borte I et lite knas. Mm. Og han mente at alle har sitt eget sukkertøy. Og hva var det han var da? Kamferdrops? Det tror jeg ikke han sa. Det sikker på at han drev og sugte på kongen av Danmark. At det var... Men altså, kongen av Danmark faktisk et sukkertøy. Det nesten som kamfer, bare litt søtere og med lakrismak. Ok. Søppeldinga, var ikke det hans favoritt også? Sjefen, da tar jeg kvelden. Det rett. Unnskyld, vi har stengt nå. Nei, det går bra. Ta det. Det greit? Ja. Ha en fin kveld, sjefen. I like måte, så godt. Ja, hva tenker du? Om hva? Nei, liv og sånn da. Liv og sånn? Åh. Vet du hva, det en av grunnene til at jeg ikke orker å la skravla bare gå. Det ender alltid opp med å prate om livet og døden. Du liker ikke å filosofere? Ikke tenk. Bare gå videre. Så fort du stopper og tenker så... Hei. Jeg gleder meg. Jeg holder på med å stenge nå. Familien. Ja, hva mener du? Familien liksom, hva mener du? Ja, jeg skjønner det, men betyr mer? Ja, men vet du hva, det var ikke det her du sa I forrige uke? Du sa jeg elsker deg mer enn noen annen, sa du. Og nå det ferdig. Fuck! Altså, hør her. Kan vi ikke bare møtes, og så snakker vi om det? Altså, vær så snill. Nei, men du tør jo ikke det, fordi du vet at du ikke kommer til å klare opp... Vet du hva det der? Du en kalkulert feiging, det det der. Jo, jo, du det. Fordi det ikke du som vil dette, det han som vil at du...
Ok. Det som er mellom oss, hva er det for noe? Begjær? Ja, vi har holdt på siden i fjor sommer, jo. Kan vi være så snill og bare møte oss, så kan... Nei, fy faen! Dumt av henne å ringe på den måten. Nei, kom igjen. Ta telefonen. Hva faen på du vil? Jeg leste for en liten stund siden om en indianerstamme. I jungelen, et eller annet sted i verden. Der var det sånn at hvis to stammedlemmer begynte å krangle og bli uvenner og slåss og skrike til hverandre, så i den stammen så regner det med at da er man besatt av onde ånder. Så derfor blir det innkalt til stammeråd med høvdingen og hele landsbyen. Og så må de stå foran alle sammen og holde rundt hverandre. Og der må de prøve å løse konflikten. Har du noen gang prøvd å rope og skrike til noen som du stod og holdt rundt? Kjefte og krangle mens du holder de tett inntil deg. Du kjenner den varme huden og pusten deres i halskropen, og hjertet deres begynner å slå i takt med ditt eget, og det er... Ja, men hun vil ikke møte meg, ikke sant? Så hvordan all verden skal jeg få klem til den da? Ja, hvordan funker det for de indianerne da? Løser det seg liksom, det alt ble bra? Jeg vet ikke. Det sto det ikke noe om. Jeg tror at jeg skal stikke hjem over noe. Vet du hva det er? Du kan få en til. Det hadde vært hyggelig med ditt selskap mens jeg gjør kassa. Jeg er ikke sikker på om jeg er akkurat det selskapet du trenger akkurat i kveld. Men kanskje du trenger å prate litt, da? Sant? Ja, jeg har pratet hele livet, ja. Kanskje jeg trenger å prate litt. Herregud, hvem i all verden kan det være da? Ja vel, elskeren din da, tenkte jeg. Ja, det skulle tatt seg ut. Du kan, orker du å hente den? Orker ikke jeg. Du må jo sjekke hvem det er. Yes. Kanskje datteren din, jeg vet ikke. Jep. Vent litt, så skal du få se et bilde her. Der, se. Se der, ja. Pen hun. Ja, hun er pen. Og har to små barn. Åja, så flott da. Men jeg er ferdig med gifte kvinner, ja. Ja, men hun er skilt. Jeg tar en liten tur på do, jeg tror jeg. Linselus. Ja. Vet du hva? Nå må jeg gå hjem og sove litt. Uten mat og søvn duger ikke kropp. Eller var det ikke noe sånt? Var det det? Nei, ikke vet jeg. Oi. Men du? Tusen takk for praten.
Du, vi kan klemme. Bursdagsklem. Oi. Gratulerer med dagen. Det var i går, det. Det har dere sett noe aldri. Ja, det sant. Tusen takk. Det var veldig hyggelig. Ja, det var det. Bjørn heter jeg. Edith. Edith, ja. Det var fint. Bli her. Ikke rør de der. Hallo? Edith? Yeah.
får se nå det deg som vinker I det fjerne Hold meg I hånda Ser du meg nå Husker du Jeg var her for deg.